Hei som sånn, mitt navn Mikael, og jeg er velkommen tilbake med en helt ny video. Og i dag er det faktisk, ja, en unboxing av en ny ting jeg har kjøpt meg. Det er Bose QuietComfort 25. For de som ikke vet det, så har jeg Beats fra før, men de er på reparasjon. Og nå skal jeg fære til Danmark på fotballkjøp, og da skulle jeg egentlig ha hatt meg noe headset der jeg kan stenge ut liksom alt, og bare chille inn med musikk. Så jeg kjøpte meg Bose på tilbud. Det er egentlig et headset jeg har egentlig hatt veldig lyst på. Det er et bedre all-around headset enn Beats Studio. Beats Studio er mer et sånn musikklager headset da. Der du ikke har noe veldig mye bakgrunnsstøy, mens Bose stenger ut mye mer bakgrunnsstøy. Og da, ja, Bose er kanskje litt bedre, synes jeg da. Så vi kan starte med å bare åpne her nå. Da får du en sånn standard sånn boks her, som du, ja, litt forskjellige instrukser om hva som er med og sånn. Så kommer vi til veldig fin blåfarge. Jeg elsker blå egentlig, så ja, det er veldig bra boks. Så åpner du, så får du en sånn kost du setter i batteri og sånn. Så jeg tipper egentlig bare å dra opp den, ja. Og så videre har du, jeg vet ikke, jeg har aldri skjønt hva her er. Det er sånn harde knatter, jeg vet aldri hva det har vært. Og så, ja, vi kan vente med her. Her har du litt sånn instrukser og sånn, tipper jeg. Ja, om headsetet er litt sikkert. Ingen bryr seg om det. Videre har vi boksen her til Bose. Den er mye finere enn bil, eller ikke mye finere, den er litt mer vennlig. For da kan du ha ledningen oppi her. Du får ikke Beats, der har du bare en lite egg. Når du åpner, så får du den her. Som deg, da får du headsetet. Det er ganske litt mørkt nå, men ja, du får headsetet, og så har du et batteri, og jeg vet ikke hva jeg er. Ja, det, det står sikkert en plass. Hva det er. Så vi kan egentlig bare ta ut headsetet, og så ja, se litt mer nøye på det. Bose, left, right. Ser det veldig bra ut. Jeg vet ikke hva jeg skal si om det. Her har du ledninginngangen, for å si det sånn. Der du setter minijacken. Og så for å legge batteri, så gjør du en kompis av meg som har Bose QuietComfort 20, så jeg vet egentlig hvordan det funker. Her er det batteri nedi her. Så ja. Så ja, har vi et batteri som følger med. Ja, det er et fly, ja. Når du er på fly, så kan du plugge inn. Og så stikker du AVX-kabelen. Dette er forresten til iPhone. Jeg kjøpte på Leftdal tilbud, så da setter du bare kabelen her, inn i den dotten her, tror jeg. Og så plugger den her inn i, ja, egentlig så er det ikke så veldig mye mer. Det er på avknapp her, så ja. Egentlig så kan vi si bare tusen takk for å ha sett på. Jeg håper du likte videoen. Dette var en kort video, men det er egentlig det jeg har skitt til. Fordi i morgen så følger jeg til Danmark, så jeg må nesten kjappe meg. Så ja, så jeg snakker en ny video. Jeg håper du likte videoen. Mikael Stegga. Ha det bra!